time. No, it's not. Ayan guys, they're making Christmas cookies. Can I say hello? Hello. What is your name? Nicole. Nicole. Hello, little girl. What is your name? Emma. Emma. Ayan guys, yung kusina ko, my kitchen is so messy. Ayan. Das ist der Rest nur. Ja, das ist der Bit nur so vor der. Aber du musst aber an, was geht? Du musst aber an. What are you baking, Langa? Sandnøtter. Huh? Sandnøtter. Ja, muss smaken om du har laget en god deg. Emma, skal du smake? Ja. Det god. Nam. Nam. Godkjent? Ja. Godkjent. Du er Nicole? Ja. Hvor er det næste? Vi har fått, sant? Mamma, jeg kan gjøre det selv. Du kan gjøre det selv? Ja. Very good. Ja, nå se. Nå må vi lese hvordan vi gjør dette, Nicole, sant? Helt ned. Trykk ned. Helt til det klikker. Helt til det klikker. Sånn, nok nå. Sånn. Skal jeg vise hvordan du gjør det? I don't know, I have to watch this one. Litt sånn, sånn. En sånn. Og så triller du den sammen sånn. It's on it again. Sånn. Og så skal du ha en gaffel. Så trykker du med gaffel. Sånn, og så skal du lage pressa ned. Sånn, du har gaffel. Kiss my friend. That looks much better. Ok, kom du. Ja, ja. Så stopper vi da. You have to make it this longer. My Christmas, because we're making Christmas cookies. Ja, ta den ut sånn. Ja, sånn. The Norwegian traditional Christmas cookies, guys. Are they gay? Yeah. Yeah, they're having fun making Christmas cookies, even though my kitchen is so messy now. Messy, messy. Messy. I don't know. What is his name? Messi, what's the name of Messi? Messi. The football. Messi. Yeah, Messi. Messi. Lionelli Messi. Messi. Messi, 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 Messi. Yeah. Hello, Nicole. Hello. There's only Messi. Our little girl. They're not little girl. Can I join? Yeah. Yes, of course. Come on, darling. You can make the other. Et brat til. Anong brat sa English? Brat. Not brat. Tray. Oh my God. Okay, I have to take Emma's tray. Blir det færre på pappa å spise etterpå? Round lang ga. Not oblong, not... Ja, det er så stor, jenta mi. They're having fun. Of course, baking. What do you think we are not having fun? Yes, yes, we're having fun. Of course, they're having fun. Oh my God. Varför ligger en gaffel mitt på? Den ikke rund, pappa. Ja, det din. Det min. Den rund, det går helt fint, jenta mi. Vilka missförhållande mina? Ja, dina kyrrunda. Det var den som är runda. Ja, men ni ska ju ta gaffel på dig och så gör sånt. Nu är vi färdiga med Nicole sitt rätt här och nu har hon lagat den sista där. Nu har du lagat den sista där. Sånt. Och så tar du gaffel. Sånt. Tar du gaffel, sånt. Och så vill du pressa ner. Sånn? Ja, ta ned.
Ikke for mye, nei, for da blir det sånn. Samme som halvveis, halvveis, jenta mi. Da er det igjen. Ja, nå er det ikke mye. Bare halvveis, bare halvveis. Ja, bare, ikke her. Bruk bare gaffelet, sånn. Sånn. Og så presser du litt ned, sånn. Så holder du, og så tar den ut, sånn. Sånn. Ok. Hold på deigen. Sånn, og så tar du ut. Trekk ut, bare feil. Sånn, ja. Sånn, ja. Men ikke mye. Du sa det på ned mot ost. Ja, det går helt fint. I hvilken vei? Det går helt fint. Sånn, ja. Ikke her. Ikke her. Bare den. Bare på toppen. Sant? Ikke den. Ikke den. Bare her. Ikke enden. Ja, bare enden. Gaffelet, så det heter. Litt sånn, da. Nå. Sånn, ja. Det er tusen lukk normalt, da. Enda mer på tuppene. Litt for glad å ta den inn, sånn. Ja, så gjør sånn. Bare. Jeg står opp, så dere har noen kraft. Reste opp. Reste opp, jenta mi. Sånn, så står du her, og så tar du sånn, sånn. Nei, det er ikke marsipan, det er kristmark. Bare på toppen, sånn. Bare toppen, jenta mi. Sånn. Dra. Dra. Sånn, ja. Bare toppen. Sånn. Kjempeflink. Nok nå. Sånn, ja. Det er fin. Ja, den er fin. Dårlig. Ta der. Ta der. Nå, nå. Ikke prøve så mye. Bare her vei. Sånn, ja. Kjempebra. No. All the kitchen. Ops. Vil du være med, Oko, ja? Ja. Toppen. Now give me a... mom? Can I do that now? I have to do it? No. Jeg har ikke en ny gaffel, hvis du må... Ikke vente på en gaffel, hva? Ikke til den gaffel, den er jo... Det er en ren gaffel. Fine. Then it's only one... Ah! Nå, kom her! Stå opp, Janne. Reis deg opp. Så du har... Her, sånn. Så tar du bare ned på den, sånn. Så tar du lett på det, sånn. Ikke sånn, men sånn. Sånn? Ja. Ja. Kjempe. Så du får dypt, vet du. Så blir det stekt opp på toppen, vet du. Sånn. Kjempebra. Ikke for mye langt. Jeg prøver å holde meg. Opp. Nå. Sånn. Nå. Ikke helt med den flata, sant? Bare på tuppen. Det er ferdig. Nå må du følge med her nå. Se på de. Nå smelter de, så renner de vekk. Finish product na po natin. Ayan. Christmas cookies. Cashier! Sarap.